nordmann. Det en fin ball til Christian! Ja, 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 ja. Det var nok deilig nå etter... Ja, vi snakket jo om at oppsett henger. Ah, det er vakkert gjort! Man vil ikke sende opp for mye folk. Kommer frisparket, og så er det scoring med Christian Fardal oppsett. Oi, gå på skuddet! Opp i ledelsen på Fredrikstad stadion. Dundrer ballen i mål bak. Flere klubber sørpå i det vi ser. Oppsett! Strålende! Kommer legge. Der er Fardal oppsett, og så setter han den. En har vunnet seg ned til matchen. Oppsett. Stikker gjennom frekt. Og kan få skuttet, han setter den faktisk! Godt slått, men Gjerd får slått unna i første omgang. Og så går den helt inn i mål! Kaotisk i feltet der, litt ubesluttsomt fra... Spiller gjennom sin samboer og romkamerat Christian! Spiller de fint, bare har oppsett, og så kommer han slutter, og så er det scoring! Med seg oppsett. Oppsett! Sett! Det er på volym der og... Kommer her. Og så hender det, og så er det scoring! Det er Hauge, Hauge, Hauge foran avsluttet, og så er det strålende redning, og så er ballen fri, og så er det ny! Det er Olsen som er på høyre siden som får den til Hauge, Hauge til Fardal oppsett som skårer hat-trick! På Godse. Blir det oppsett, og den sniker seg i mål! Det er en meget god ball til Christian Oppsett. Han forsøker, og den går i mål! Legger corner. Og der sitter han! Moberg, der stod han helt alene og... Vente litt på... På Breitad også, men der må sitte, ja da! Det er Christian Fardal Oppsett! Trond Olsen. Inn i boks mot Fardal Oppsett, og der er toppskåret og setter inn 1-0 til Bodø Glimt. Ja, altså. Kommer Glimt igjen, Fardal Oppsett, gjennom til Ulrik Saltes. Han forsøker også å få en lang tå fram, og så... Oi, helt inn til Fardal Oppsett. 35 minutter ut i kampen. 22-skåringer så langt. Og der, sitt nummer 23! Drag ut til Bjørkan. Fint spill her av Bodø Glimt. Inn til Fardal Oppsett, som setter ballen i mål! Fredrik André Bjørkan har tid og rom, velger å ta med seg lagkameraten sin ut til Oppsett, som setter inn 4-1! Bjørnson, nå kan Glimt komme. Fardal Oppsett har ikke noe veldig god passning til ham. Han har sett fart mellom de, og så får han komme seg fri, og så setter han den i nota! Tørt, men han får tak i den igjen til Saltnes, og så er det god redning, og så er det ny sjans, og så er det scoring! Og der kom målet som de har ventet på. Der kom det til slutt.